Fra før har vi sett på et par typer grenseverdier der vi ikke kan sette verdien som x går mot rett inn i det aktuelle uttrykket og få et fornuftig svar. Vi har sett på rasjonale funksjoner som går mot 0 over 0, der vi prøver å løse problemet ved å faktorisere teller og nevner og forkorte. Og vi har sett på rasjonale funksjoner som går mot uendelig over uendelig, der strategien er å dele på høyeste potens av x i teller og nevner, og vi får tre mulige resultater. Som du sikkert mistenkte, kommer ikke dette til å løse alle herslige grenseverdier du kan bli servert, og det er her den franske matematikeren L'Hôpital kommer inn i bildet. Vi skal studere en regel han publiserte i boka si i 1696. Problemet vårt er at teknikkene vi nettopp repeterte stort sett bare kan brukes på rasjonale funksjoner. L'Hôpitals regel kan brukes både på dem og en hel del andre funksjonsuttrykk. Den regelen krever en ganske presis formulering, så la oss ta den trinn for trinn. Hvis både f av x og g av x går mot 0 når x går mot a, eller både f av x og g av x går mot pluss eller minus uendelig når x går mot a, har vi at grenseverdien til f av x over g av x når x går mot a er lik grenseverdien til f derivert over g derivert når x går mot a, så lenge denne grenseverdien eksisterer eller er lik pluss eller minus uendelig, og g derivert ikke går mot 0. Hvis vi ikke kom i mål med å bruke L'Hôpitals regel én gang, men vår nye grenseverdi oppfyller de samme kravene som i stad, kan L'Hôpitals regel brukes på nytt. Regelen gjelder også for ensidige grenseverdier, og når x går mot pluss eller minus uendelig. Nå, slik vi har skrevet regelen her i sin fullstendighet, tar den jo en del plass, så når vi skal se på noen eksempler nå for å forstå den regelen bedre, tar vi bare vare på essensen, så skal jeg passe på resten. Dette første eksempelet kunne vi håndtert med faktorisering og forkorting, slik vi har snakket om i en tidligere video. Men jeg har jo allerede sagt at L'Hôpitals regel kan håndtere slike tilfeller også, så la oss se på det. Prøver vi å sette inn x er lik 1 med en gang, får vi 0 i både teller og nevner. Når vi bruker L'Hôpitals regel, deriverer vi teller og nevner hver for seg. Dette fordrer selvfølgelig at vi vet hvordan vi deriverer de aktuelle funksjonene, og dette første eksempelet skal være grunnleggende. Vi får 2x pluss 2 i teller og 2x i nevner. Nå kan vi sette inn x er lik 1 uten å få problemet vi fikk i stad, og vi ender opp med at grenseverdien er lik 2. Det neste eksempelet kunne vi også klart med teknikker vi kan fra før, siden både teller og nevner er polynomer som går mot uendelig. Bruker vi L'Hôpitals regel, får vi en rasjonal funksjon som gjør det tydelig at mens telleren er konstant, går nevneren mot uendelig. Altså går dette uttrykket mot 0. Dette eksempelet kunne vi ikke klart med teknikkene vi har sett på tidligere. For her er teller et polynom, mens nevneren er en eksponensial funksjon. Teller går mot minus uendelig, og nevner går mot uendelig, så vi kan bruke L'Hôpitals regel. Men dette løser ikke problemet uten videre, som du kanskje ser. For telleren går fortsatt mot minus uendelig, mens nevneren fortsatt går mot uendelig. Men da kan vi bruke L'Hôpitals regel på nytt, og da blir det tydelig at dette uttrykket går mot 0. I det neste eksempelet ser vi på ln x over x når x går mot uendelig. Både teller og nevner går mot uendelig, og vi bruker L'Hôpitals regel og deriverer teller og nevner. Nå blir det fort tydelig at mens nevneren er konstant lik 1, vil telleren gå mot 0, så funksjonsverdien går mot 0. De to siste grenseverdiene vi har studert,
eksemplifisere egenskaper med ulike typer funksjoner som relevant når vi snakker om grenseverdier der x går mot uendelig. Litt forenklet kan vi si at en hver eksponensialfunksjon vokser etter hvert raskere enn en hver potens, som igjen vokser raskere enn en hver logaritme. Mer presist kan vi notere det slik, og merke at dette forutsetter at a og b er positive verdier. Poenget er altså at bare x blir stor nok, vil en hver eksponensialfunksjon med grunntall større enn 1 alltid vokse forbi en potensfunksjon. Her ser du et par eksempler fra grafikkfeltet. Og en potensfunksjon vil alltid vokse forbi en logaritmefunksjon. La oss til slutt se på denne ensidige grenseverdien. For som jeg skrev med blått i stad, kan L'Hôpitals regel brukes også i slike tilfeller. Her har vi lnx i teller og 1 over x i nevner. Når x går mot 0 ovenfra, vil teller gå mot minus uendelig, mens nevneren går mot uendelig. Mange vil nok foretrekke å skrive nevneren slik før vi skal derivere. I teller får vi 1 over x, som vi nettopp har minnet oss selv om er det samme som x opphøyd i minus 1. I nevner bruker vi potensregelen og får minus x opphøyd i minus 2. Reglene for negative eksponenter sier at dette tilsvarer minus x i andre over x i første, som igjen er lik minus x. Når vi nå lar x gå mot 0 ovenfra, går uttrykket mot 0.